Rommet har stor betydning for hvordan elevene opplever skolebiblioteket. Rommet bør være innredet på en slik måte at det innbyr til lesing og utforsking. Elisabeth Rafstad, som har forsket på skolebibliotek, kaller skolebiblioteket for et porøst rom. Det er et rom som er midt mellom klasserom og skolegård. Det er liksom ikke klasserommet på en måte, da. Det er at det er så stille her og arbeidsro, så mange bøker. Og så er det sofa her, i stedet for å sitte på en hard stol i klasserommet. At man får veldig mye mer lyst til å lese når man er på biblioteket. Fordi det er så mange som leser rundt det, og så er det veldig mange bøker, og så er det mer farge. Et sted hvor det er ganske lyst. Det er egentlig bare det eneste jeg vil. At det er lyst der jeg sitter og leser. En kan lage ulike zoner i biblioteket. Det kan for eksempel være en arbeidszone, en sofakrok, en scene. En kan bruke til arrangementer, et område som egner seg til høytlesning. Rommet skal innby til lesing, og da er det viktig at elevene finner noe de har lyst til å lese. For noen år tilbake, når jeg begynte her, så sto alle bøkene med ryggen ut. Så det vi gjorde var rett og slett at vi omorganiserte. Og delte inn i temaet i stedet for. Og så satte vi framsidene fram. Så de fleste bøkene her har jo framsidene fram. Og det er noe som gjør at elevene har veldig mye lettere for å finne bøker som frister å lese. Så ja, fotballgutt å gå til fotballhylla og finne noe fort der. I stedet for å gå og lete etter forfatter som du kanskje ikke vet navnet på, ikke sant? Så er det mye lettere å finne noe å lese for de fleste. Så det, og da så vi at utlånet steg veldig mye etterpå det. Det skal være lett for elevene å finne bøker. Så vi har lagt ulike avdelinger som er tenkt litt på alder. Sånn at du skal vite, hvis du går i første og andre klasse, så er det dette rommet som er det mest aktuelle. Hvis du går på mellomtrinnet, så jeg finner min litteratur der eller der. Og innenfor de avdelingene så har vi organisert etter tema. Tema som passer for våre elever. Vi har jo 1.–7. klasse, så da er det tema som frister den målgruppa. Og det er fantasy, krim, humor, grøss og gru, fotball, hest. Ja. Og det kan variere litt. Ikke vel sånn at hvis vi finner på en ny gruppe fordi at det der er marked, så gjør vi bare det. Det er ikke noe sånn fasit her. Så når vi har delt de inn i tema, så går ofte elevene, altså er de glad i krim, så er det jo i krimhylla de oppsøker. Og når de kommer til hylla, så har vi systematisert hyllene også med navn på hyller på serier. På barnetrinnet er det jo mye serielesing. Så da er det navn på hvilken serie, og så står bøkene med framsida ut. Sånn at du blir fort fristet, og det blir mye lettere å finne rett bok. Uten skolebibliotekaren blir biblioteket bare en hylle med bøker. Det å ha et levende bibliotek på skolen er jo et kjempeviktig element i å engasjere elevene i bøker og gjøre det attraktivt for dem. Og som jeg nevnte tidligere i forhold til min gamle barneskole, hvor jeg var glad i å lese, men biblioteket var jo bare på en måte en hylle med bøker. Det var ikke noen bibliotekar der, så det ble ikke gjort noe mer ut av det. Og når jeg da kom inn hit første gang og fikk se biblioteket her, og hvordan det var organisert og dekorert, og det bare, jeg følte bare var så velkomment da, at få lesing, veldig åpent. I skolebiblioteket så er det mange flere bøker i én sånn bok. Jeg kan to sånne, men det er til sammen med hele klasserommet. Så det er det jeg liker best. Det er mye mer utvalg her. Og så er det mye gøyere og lettere å jobbe og skrive her.